det står at Sirius Svart har flyktet fra Azkaban, trollmannsfengselet. Det er ingen som har klart å rømme derfra før. For siden drepte Svart 13 mennesker med en eneste våde. Vel, vi kommer i hvert fall til å være trygge på galt vårt. Hva er det, Harry? Jeg hørte faren din snakke om Sirius Svart i går, Ronny. Magideportementet tror han er ute etter meg. Rømte Svart for å komme og ta deg? Å, Harry, du må være veldig forsiktig. Du må ikke komme i trøbbel igjen. Jeg er ikke ute etter trøbbel. Det er trøbbel som vanligvis er ute etter meg. Men de kommer vel til å ta ham? Jeg mener, alle gumpene ser jo etter ham også. Korpus, kom tilbake! Har du ikke kustus på monster, eller? Vær stille, Ronny. Du må ikke vekke professor Lupus. Slapp av, Ronny. Vi skal hjelpe deg å finne Korpus. Den katta di er en skikkelig plage, Hermine. Lost. Den døra er lost. Typisk. Korpus kan være hvor som helst. Lykke til med å finne Korpus, Harry. Fort etter rotta, Harry! Øygurgel, sjekk hvem vi har her, da. Draco ser etter deg, Potter. Jeg tror han har en overraskelse til deg. Hallo, Harry. De kommer til å fange Sirius Svart, Harry. Slapp av. Stikk, Potter. Ser du ikke at vi er opptatt? Malfang ser etter deg, Potter. Stikk, Potter. Vi er opptatt. Skjevskank skjønner ikke at det er galt å jakte på Korpus. Jeg hørte rykte om Sirius Svart. Ta det rolig. De tar ham nok snart. Lykke til med å finne Korpus, Harry. Jeg hørte rykte om Sirius Svart. Ta det rolig. De tar ham nok snart. Fort deg etter rotta, Harry! Hallo, Harry? Fort deg etter rotta, Harry! Lykke til med å finne Korpus, Harry. Hallo, Harry? Der er han! Du kan bruke Alhomora for å åpne døra, Harry. Hold nede venstre museknapp for å aktivisere tryllestaven. Hold den nede mens du beveger musen for å sikte. Sånn, ja. For å bruke formelen slipper du museknappen. Alhomora! Vi må hoppe opp for å klatre over disse kassene. Ok, du går først. Gå forover mot kassene og klikk på høyre museknapp for å hoppe. Se, allsmaksbønder! Hvis vi tar dem med oss, kan Fred og Frank bytte med kutte greier i butikken sin. Gå mot kassene og hold ned og fly opp mens du klikker på høyre museknapp for å hoppe og klatre. Ser ut til at vi blir nødt til å flytte på ting her. Eller kanskje en av oss kunne bruke Vikramio? Bra, Hermine! Ok, må vi finne rotta di. En låst kiste! Det er som regel noe inni den. Bruk Alhomora for å åpne den, Hermine. Alhomora!
typisk! Skorpius gikk bak den veggen! Alvorlig talt, Ronny. Du burde dressere den rotta. Wow! Det et skap som låst med magi! Vi må bruke formler samtidig for å åpne det. Alle tre! Jeg begynner, og dere fortsetter. Hva er det der? Det et steinmonster, så klart. Bruk Lumos på monsteret, så kommer det frem et hemmelig område. Lumos! Pass opp! Åpne bøker! Husker alle hvordan vi bruker Vikramio? Ja da, det var skikkelig moro. Kult, en sjokoladefrosk. Den gir oss tilbake utholdenheten etter kampen mot bøkene. Jeg litt usikker på denne vognen. Hva er det i de burene? Der finner det ikke meningen at vi skal være her inne. Vi kan ikke bare gå fra Skorpius, eller hva? Nei, men hvem har vi her? Potta og Misla. Jeg burde ha skjønt at den patetiske rotta hadde noe med deg å gjøre. Draco Malfa, så de satte deg i samme vognen som dyrene var? Må være det eneste stedet han kan få noen venner. Ja, faktisk en ganske interessant venn jeg gjerne vil at dere skal treffe. Oppfør dere ordentlig, da. Nei, monster av en bok. Jeg tror faktisk det er monsterboken om monstre. Bruk formelen mot sidene. Vi slår den ned fra lufta, Harry, så kan du ta seg på denne. Bra jobba! Er det greit at jeg skriker nå? Ronny, du trenger virkelig å jobbe litt med nøyaktigheten på formlene dine. Trollmannkort! Jeg digger å samle på dem! Hvis vi leter nok rundt på Galtvort, skal jeg vedde på at vi greier å finne alle 80 samlekortene. Vi kan se Folio Universitas etter at vi har funnet et samlekort. Trykk på Escape-tasten og klikk på bildet av kortet på toppen av skjermen. Fulbert den fryktsomme, 1014 til 1097. Berømt for å være så feig at han aldri gikk ut av sitt eget hus. Døde da en defensiv våde slo tilbake og gjorde at taket falt ned. Skorpius! Du fikk oss i skikkelig trøbbel, din ubrukelige rotte. Vi må komme oss tilbake til kupéen før noen oppdager at vi borte. Ingen av oss som skjuler Sirius svart under kuttene. Forsvinn!
Hva var den tingen? En desperant. En av desperantene fra Azkaban. Vi kommer til galt vårt om 10 minutter. Går det bra, Harry? Du sikker på at det går bra med deg, Harry? Det går bra. Jeg klarer meg. Harry, Ronny og Hermine var glad for å være tilbake på Galtvort. Harrys møte med desperanten hadde ikke gjort noen skade, bortsett fra at han følte en stadig økende gru. De tre vennene fortet seg til den første timen i semesteret. De var ivrige etter å fortsette på skolen. Jeg er professor Lupus, den nye læreren i forsvar mot svarte kunster. Den første timen dreier seg om formelen fractio hito ditus. Ronny Wiltersen, kan du komme frem? Nei, du sikker? Hermine er mye bedre på formler. Det går bra, Ronny. Gå gjennom denne døra for å begynne. Fractio hitoditus-utfordringen, Ronny. Det 10 utfordringsskjold rundt omkring i utfordringen. Noen av dem godt gjemt. Finner du alle 10 skjoldene, får du adgang til bonusbønnerommet. Hvis ikke du finner alle skjoldene første gangen, kan du prøve igjen senere. Du fullfører utfordringen ved å finne det siste skjoldet. Da setter vi i gang. Fractio hitoditus har 2 hovedbruksområder. Å trekke deg selv mot noe, eller å trekke noe mot deg. Se om du kan finne en statue du kan bruke formelen på, så ser du hva som skjer.